Ja, velkommen til en direkte stream fra kaffebloggen. Sånn, jeg har erfaring for at det tar en liten stund ifra jeg starter streamen til det er noen som kan se den. Så dermed så starter jeg nå et par minutter før tiden. Sånn at YouTube får tid til å sende ut varsler om at kaffebloggen har direkte sending. Det er fremdeles 2 minutter på 6. Og i dag så blir det jo i konkurranse med Dagsnytt 18. Det har jeg jo tidligere sagt at jeg gjerne ikke synes at det er den lureste ideen i verden å prøve å konkurrere med Dagsnytt 18, som jo er et temmelig bra, seriøst program da. Men det får stå sin prøve i dag. Jeg får gjerne selv høre Dagsnytt 18 i opptak i stedet for å høre det direkte. Opptak fungerer jo ofte like greit som direkte. Men så er det det å komme inn i konflikt med Dagsrevyen. Dagsrevyen er jo kjekkest å se direkte. Selv om jeg faktisk ser den også relativt ofte i opptak. Det var så mye å gjøre, så, men jeg pleier å prøve å få med Dagsrevyen, altså. I dag så får vi jo høre litt mer om Jensen-saken. Det var jo siste dag i retten i dag. Ja, jeg skal ikke begynne å snakke om det før klokka har blitt 18, for det er jo litt av det skal dreie seg om i dag, etter Jensen-saken. Og ja, skal vi se. Nei, jeg er enda ikke helt 18, nei. Et minutt igjen omkring. Altså, jeg har lyst til å snakke litt om ulike typer direkte sendinger. Snakke litt om denne Øygarden-sendingen, og i chatten på premieren på kaffebloggen i dag, så skrev Knut en ganske morsom kommentar at jeg sa at den filen den var over en måned lang. Gud min, det var utfordrende å se den i reprise. Det skal jeg være enig med deg i. Den er til og med utfordrende å søke i, for det er bare du så vidt beveger den prikken her i det, så hopper du mange dager og sånt. Det er jo umulig å navigere i. Nei, de burde jo delt opp i en dag. Hver fil en dag, i hvert fall i høyden av uke, men Øygarden, det er den lengste streamen jeg vet om. Du kan altså gå tilbake helt til første dagen, og alltid en fil. Så jo da, jeg ser mye på den. Jeg pleier å ha den på iPaden og følge med om det skjer noe sånn. Det gjør det jo vanligvis ikke da, men i dag så holder den i hvert fall på med denne kranen, så noe er jo på gang i Øygarden, men det er virkelig langsom TV da. Men jeg setter pris på at NRK sender det, jeg må si det. Nei, nå har klokka blitt 6:01, så da har jeg lyst til å ønske velkommen til denne direkte sendingen fra kaffebloggen. Og i dag så skal jeg ut og kjøre bil, så derfor så drikker jeg Cruzcampo, holdt det på å si. Hva den heter? Den heter Ascendado Steinberg sin alkohol, altså sin alkohol. Steinberg, det er et husmerke til Mercadona. Jeg er ikke så veldig glad i det der vanlige standardølelis, men det er for så vidt greit nok. Altså, det er jo bedre enn Amstel, og i forhold til Heineken så er jo vanlig Steinberg, grønn Steinberg, det er jo rene himmelen. Men skal du kjøre bil, så er altså denne sin alkohol, det er et veldig godt alternativ. Så den vil jeg nå ta og åpne. Fordi at jeg kan ikke sitte og snakke her i kaffebloggen uten å ha noe å drikke, og det er for sent for kaffe, for da får jeg ikke sove. Så det har jeg
Jeg drikker vanligvis ikke kaffe etter klokka 2-3 på dagen. Smaker nesten som øl. Men det er vel på grunn av hva det der står. Der. Det står at det er jo faktisk 0,9% alkohol i det, så det er ikke 100% alkoholfritt. Det er vel kanskje det som gjør at de har klart å beholde litt av ølsmaken, for det der man er helt 0,0-ølet, det er ikke mye godt, altså, som regel. Ja, Jensen-saken, ja. Knut lurte på hva i all verden Jensen-saken var blitt en så stor sak i Norge. Det, hvis jeg lurer litt på, jeg også. Jeg lurer på hva i all verden jeg har vært så interessert i selv. Jeg har hørt alle episodene av NRK sin podcast, Pyrk eller Skyrk. Jeg har hørt alle episoden av VG sin Krimpodden. Jeg har sett alle de streamene som har vært tilgjengelig ifra, ja, det er jo ikke så mye da. Til å begynne med så var det jo alle dagene, og så er det nå helt på slutten det har vært litt. Så i mellomtiden så har det jo vært mer som tekstoppdateringer og ja, noen få meldinger. Ikke nok til at med vanlige folk som ikke har vært til stede i retten er i stand til å gjøre oss opp en oppfatning om skyldspørsmålet. Altså, jeg har jo sagt tidligere at jeg tror han er skyldig, men hva jeg tror, det Ole for eksempel, han tror jo at han ikke er skyldig. Ole sier til og med at han vet at han ikke er skyldig, men hvor han har den informasjonen ifra som sier at han kan si at han vet at han ikke er skyldig, det vet ikke jeg. Men jeg tror når det er da. Men ifølge det jeg har fått følge med på, så er det ikke bevist. Det er mye rart. Bade det Jensen for eksempel. Jeg har et forklaringsproblem der, men det ja, så han har jo forklart hva for den kvitteringen hadde Kappelen sin fingeravtrykk. Altså, han har drevet med litt snusk og svart arbeid og sånt, det er det ingen tvil om. Svarte dykkeoppdrag, svarte bilhandler og sånt. Og det er nok til å forklare pengeforbruket hans, det er ikke godt å si. Ja, Oe, du var først på chatten i dag. Ja, det er mye Jensen har problemer med å forklare, men ikke sant? Hvis jeg skal forklare livet mitt, så vil jeg også ha et stort problem. Hva gjorde jeg akkurat det året, akkurat da? Ja, hei Knut, jeg kan ikke si det. Jeg husker noen år, sånn spesielt. Det er jo de årene det har vært sånn spesielle hendelser, men ellers så jeg klarer ikke å huske hva tekstmeldinger jeg har sendt, og nei, altså, det er vanskelig det der. De tekstmeldingene, de er jo ikke entydige, sånn at det dreier seg om hasjimport. De kan rett og slett bety det Jensen sier at de betyr. Det er godt mulig det. Så hvis jeg var en av de som satt der i juryen, og som nå har gått i tenkeboksen, og som sannsynligvis nå har gått hjem og lagt seg. Nå får ikke jeg hørt Dagsnytt 18, for det pågår jo akkurat nå da. Så jeg får jo ikke med meg de siste nyhetene. Men jeg vil tro at juryen har tatt pause for i dag, og at de møtes igjen i morgen. Hvis jeg hadde vært en av de, så hadde jeg vært såpass i tvil at jeg hadde stemt for frifinnelse. Men jeg tror han er skyldig, men ifølge gjeldende norsk lovgivning så hadde jeg vært nødt for å stemme for frifinnelse, for jeg kan ikke si at jeg ser at det er bevist. Men som sagt, jeg har jo ikke vært til stede i retten, og det har vært alt for lite direkte sendinger i det siste. Og årsaken til Knut lurte på kaffe, denne her
saken var blitt så stor i Norge. Det er jo fordi at det er jo forferdelig mye hasj da, det er voldsomt mye hasj. Og så er det en politimann, en høyt betrodde politimann som er involvert i dette her. Og så er det vel første gangen at du har fått sett rettssaker på direkten på den måten. Bortsett fra i Breivik-saken, da sendte de en god del direkte. Men ellers er ikke det vanlig i Norge. Nå ser jeg at nå har det begynt å bli vanlig. Det Akbladet hadde sending fra en rettssak i morges som jeg ikke fulgte med på. Utenom rettssaken hadde de går og jeg så ikke på rett og slett. Dagbladet TV har mye bra rett og slett, altså de har det, så jeg kan godt anbefale å fylle litt med på Dagbladet TV. Det er der du får sånn spontane direkte sendinger når det plutselig skjer noe. NRK er jo litt sirumpa med det, de tar et klipp i Dagsrevyen, hvis det helt tatt gjør det. VGTV, ja, jeg skal ikke si noe vondt om VGTV, men det er ikke noe jeg ser mye på for å si det sånn. Men det hender, men nei, jeg synes Dagbladet TV er bedre, men de har definitivt færrest seere, og de bruker også minst ressurser på direkte sendingene sine. Og det er vel kanskje noe der som jeg liker med det, det er så rene, det er ikke noen sånn bullshit her og bullshit der med kommentatorer og eksperter. Og, ja, du får se det som skjer når det skjer. Når, under rettssaken til Jensen så har de kommentatorene kommet inn sånn i pausene og kommentert bittelitt. Og så ellers har det vært bare et bilde sånn av den tomme rettssalen og så ingen lyd, og det synes jeg er veldig bra måte å gjøre det på. Simpsons-saken, O.J. Simpsons-saken var stor i USA, ja, og til og med det her. Vi fikk jo se alt her, men altså, Knut forstår hva jeg mener. Så, jo da, men Simpsons-saken var stor her også, men vi kunne ikke følge den direkte. Det var jo litt synd at vi ikke kunne det, men det ble jo sendt veldig mye utdrag av den, og ja, det var, den var til og med stor i Norge, den. Men jeg kan tenke meg hvordan det var i statene. Og så, hva var det? Det var en høring på, ja, nei, jeg kom på noe, men så husker jeg det ikke helt. Jeg skal da så sjekke opp det. Det er et klipp med en Kirk-O-Matic. En sånn annen amerikansk kort event. Jeg husker ikke helt hva han heter, så jeg må bare sjekke opp det. Ja. Du har altså to DSL-linjer, ja. Ja, men, og du laster opp. Ja, men det er bra. Da kommer det altså noe nytt fra Knut i morgendagens kaffeblogg. Jeg likte ironien din i dag. Jeg håper ikke du mislikte min behandling av det da. Kanskje du skulle lage en kanal med klesvask. Minutt for minutt, jeg tror ikke det. Men NRK har altså hatt strikking minutt for minutt. Og ja, de har hatt Telemax-kanalen minutt for minutt. De har hatt omtrent hver eneste jernbanestrekning i hele Norge minutt for minutt. Ja, du flytter til USA, når Simpsons-saken startet, ja, jeg kan tenke at det var overveldende, ja. Er det så lenge siden Simpsons-saken? Jo, det er vel det, ja. Med den handsken som ikke passte og greier, det var jo litt av en sak. Nei, det ble vist en god del, som sagt, av det i Europa, og hva de så mest på, de så vel på. Vi så jo på CNN den gangen. CNN viste jo en god del ifra det. Jeg lurer om ikke CNN sendte en god del direkte også ifra det. Og Sky News var vel ikke startet da. Det var bare Sky Tracks den gangen, så det kanskje ble Sky News.
Euronews var de startet. Jeg må si det så mange år siden at jeg husker ikke. Jeg tror ikke Euronews heller egentlig var startet da. Jeg tror det var CNN, og så pluss at NRK viste en god del av det. Og så var det jo sånn gjenstand for debattprogrammer på NRK. Og på, jeg så en god del på dansk TV. Det ble jo tilbudt via kabelnettet da, så de også hadde stor interesse av den Simpsons-sagen, så jeg husker vi fulgte ganske mye med på han, men direkte, det fikk man aldri se han. Det var, jo, altså på CNN direkte, men ellers, vi fikk ikke se hele sagen, sånn som jeg forstod han ble sendt i USA da. Ja. For nye seere som tror at jeg sitter og drikker meg full her, så må jeg bare si It's a sin, sånn som Pet Shop Boys sang. Og sin, det betyr altså uten. Altså det er en uten alkohol. Ja, nei, denne, Simpson, denne Jensen-sagen, den jeg tror jeg har hatt enormt mange seere de siste dagene på TV, altså det hele Norge altså, har det fulgt med både det. Og de første dagene når de sendte direkte. Så, men i mellomtiden så, TV-selskapene har vel, både Dagblad og har vel vurdert det til at det er litt lite å sende for hver eneste dag, for det er så mye som går for lukket. De ører og sånt, så det blir sånn fragmenterte sendinger, så det har vært mye vi ikke har fått med. Det er alt for mye vi ikke har fått med. Ja, når det gjelder dette med direkte sendinger, så synes jeg at det skal være lov å direkte sende hva som helst, så lenge at det er direkte. Og jeg har ingen problemer med at folk direkte sendes spillestreamene sine heller egentlig. Jeg var til og med innom en stream i dag fordi at jeg hadde lyst til å si hei til prikken når jeg så han streamer, men der var det et eller annet gale. Altså YouTube funker ikke så det skal. For det sto bare at sendingen starter snart, mens han egentlig var i gang med sending, så det er ikke helt 100% dette her YouTube-systemet, denne nye greier med sånn direkte stream og premierer og varsling og sånt. Hva var det Ove skrev? Haha, Ove, jeg ser ikke. Nå skal jeg i retten for piratvirksomhet. Så håper den, når jeg skal i retten for piratvirksomhet, så håper jeg i den også går på direkten, sier Ove. Ja, du får stå på å sende. Du vet, i Spania blir du ikke tatt for piratsending. Det er jo for så vidt en del radiostasjoner som har konsesjon i Spania også, men flertallet har det faktisk ikke. For det er så komplisert, det er et sinnssykt system å søke på. Så og Guardia Civil, de sier at det med å sende radio, det er ikke noe de gidder prioritere. Det er ikke noe sak for de, så du kan egentlig sende radio i fred i Spania omtrent så mye du vil. Det du må passe på, og det er viktig, at du ikke forstyrrer TVE. Ja, RTVE. Altså radioen, den offisielle statskanalene. De har tre kanaler, er det vel. Og så må du heller ikke forstyrre radiomarket. Altså hvis du forstyrrer sportssendingene til folk, da blir folk irriterte. Så radiomarket, det er en sportsavis, og de har egen radiokanal, og de har egen TV-kanal. Så de må du ikke forstyrre. Altså hvis du hører en lokal radio, så i området, så ikke forstyr de heller. Finn en helt ubrukte frekvens, og gå i gang og send.
For de fleste som sender i området der, de har ikke konsesjoner. De som har konsesjoner, det er de utenlandske. Det er jo en del svenske og noen få norske radiostasjoner langs solkysten. Og de har konsesjoner. Men jeg gikk i gang og ville ha oss konsesjon, og jeg synes at systemet var så sinnssykt komplisert at vi rett og slett ga det opp. Men senere har jeg da lært at den mest populære radiostasjonen her i byen har alldeles ikke konsesjon de heller. De bare sender. Og det har de gjort i årsvis, og hvis du ikke har konsesjon, så slipper du å betale for den musikken du spiller. Det er jo en fordel. Spania er litt sånn Vilvestland der da, når det gjelder musikkbruk på radio og TV. Altså, jeg husker at vi spilte en gang på en reklamesnutt. Det var egentlig ikke en reklamesnutt, det var en promotion for et kommende program som var sponset av DSD. Og da spilte vi en instrumental versjon av Sailing av Rod Stewart. Jeg tenkte ikke på at det var noe som skulle betales for dette. Jeg betraktet det ikke som en reklame. Men jeg fikk en skarp advarsel fra Tono. Hva i all verden hadde vi ikke innrapportert den? Og jeg beklagte, jeg forklarte det at vi ikke trodde det var betraktet som reklame. Jo, det var det. Men vi måtte bare betale, så var alt i orden. Jeg husker stasjonene i Boston sendte med 100 kilowatt. Så det var bare de med penger som hadde råd, sier Knut. Ja, jeg vet ikke helt hvordan reglementet i USA er nå for å få konsesjon. Jeg vet det er litt forskjellig fra sted til sted. Mange plasser så kan du egentlig nesten bare gå og kjøpe senderen og sette den opp, og en del andre plasser så er det ikke fullt så lett. Det avhenger gjerne litt av intensiteten av sendere da, som i store byer er det sikkert veldig mye. Men i hvert fall i Spania så kan du bare finne deg en ledig frekvens, og det kan du sende, og det er ingen fare for å bli tatt rett og slett. For Guardia Civil sier det at det er ikke noe de gidder prioritere. Så jeg lurer om vi skal få meg en FM-sender selv. Det vi opprinnelig hadde planlagt, det var jo å lage et nettverk for radioer over hele Spania på norsk med bidrag fra alle disse eller på skandinavisk da med bidrag fra alle disse forskjellige stasjonene, for dette, de har jo problemer med å fylle sendetiden sin 24/7 de også. Så hvis mange forskjellige stasjoner bidrar med innslag til en felles kanal, så kan det bli en ganske bra kanal, så får du vite hvordan det er både her og der. Og så skal man si at ideen er vel ikke helt oppgitt, for at den kan fremdeles lages, den ideen. Om natten skrudde de små stasjonene ned til 10 watt. For å spare strøm, kanskje, da. Ja. I Italia, der er det jo sånn vild vest. Der kan jo alle bare gå på supermarkedet og kjøpe seg en FM-sender og sette den opp og sende så mye de vil. Det er så fullt at du må jo bare finne der det er svagest mulig sendere hvis du sender i en stor by. Men sjansen for at du finner ledig frekvens i en stor by er liten, så der driver de og forstyrrer hverandre. Det er jo den som ligger nærmest. FM er greit på den måten at det er ikke interferens mellom forskjellige stasjonene. Ja, det er hvis de er nøyaktig like sterke. Da får du en interferens, men ellers så hører du bare en av dem. Du hører den sterkeste rett. Så hvis du er sterkest, så er det deg de hører. Så du får i hvert fall nabolaget ditt som lyttere i Italia også. Jeg liker egentlig det italienske systemet, det er jo en sånn radioanarki, sånn radio for alle. Selv på supermarkedet går og kjøper TV. Nei, radiosender. Men det gjelder TV også, altså. TV er like fritt. Det er som radio i Italien.
Det var en høyesterettsdom en gang på 70-tallet, slutten av 70-tallet. Ja, i hvert fall på 70-tallet, jeg vet ikke helt akkurat når. Så gjorde det i Italia, og vi hadde jo en biltur nedover i, ja, hva tid var det? Var det 1980? Kjørte vi gjennom Italia. Og det var utrolig mye løye å høre på radio. Alle sendte radio. Det var, du trengte ikke skifte kanal på bilradioen, for kanalene skiftet seg selv etter som du kjørte. Den sterkeste rett. 100 kilowatt på dagtid, sier Knut. Vet du, Knut, hvordan konsesjonsreglene er i staten? Er det sånn som før, at du bare registrerer deg at du vil begynne å sende? Eller må du søke om konsesjon? I Norge, hvis du søker om konsesjon, så får du rett og slett ikke det, altså. I Norge vil det jo nekte de som sender på FM nå, og fortsette med å gjøre det. De vil tvinge de til å slutte å sende. Og ja, de vil rett og slett tvinger de over på DAB, og det er jo en kostbar teknologi som ikke alle har råd til. Dessuten, det er mange som ikke har DAB-radioer, det er mange som setter pris på å høre lokalradioene sine på FM. Så jeg synes det der er tullete. Jeg synes FM-båndet, det kunne vært sluppet helt fritt. Omtrent sånn at du kunne gått på supermarkedet og kjøpt sendere. Man ser at alle fikk lov å kjøpe en sender på 25 watt. Eller 5 watt. 5 watt også rekker enormt langt, men samme det. En ikke alt for kraftige sender. Og så når du da går i butikken og handler denne senderen, det er på Lefdal eller Elektrosenter eller hvor som helst, så har de en liste ved de frekvensene. Du ser akkurat hvor ene du skal sette den opp, så har de en liste ved de frekvensene som er i bruk i det området. Og så stiller de inn på en frekvens som er ledig. Da er det din frekvens. Ja, det er store selskap med tusenvis av stasjoner, ja, men jeg tenkte mer på sånne lokale. Sånn som man husker tidligere, sånn Granny TV og Granny Radio og sånt. Sånn som folk bare lagde i lokalmiljøet sitt. Access TV, finnes det i staten lengre? Jeg har problemer med å finne for eksempel AC-TV, som hadde så godt samarbeid med. Jeg finner det ikke på nettet. Jeg finner rett og slett ikke Access-TV igjen. Finnes ikke det lenger. Jeg går ut ifra at TV i staten også er digitalt nå. Det må det jo ha blitt. Jeg ser jo det når vi ser sendinger fra amerikanske TV-stasjoner, så er det jo samme standarden som vi har i Europa, så det er klart det er digitale sendinger. Kanskje ikke Access-TV klarte å omstille seg til digitale sendinger. De sleit jo med veldig gammelt analogt utstyr. De brukte jo sånn første generasjon av U-matic-utstyr og sånt noe til å drive AC-TV. De hadde egen tekniker som drev å skifte videohover på gamle spillere med videohover fra andre gamle spillere sånn flere ganger i uka for å holde den stasjonen i drift. Og det er klart, hvis de da skulle investere alt utstyret sitt i HD, så ja, vel, det er kanskje litt dyrt. De lokale stasjonene er på nettverket til de store, ikke omvendt. Ja vel, det vil si altså at det er lokale avbrudd. Jeg husker på, når vi så på CNN tidligere, så ble det sånn, og de hadde en direkte stream, blant annet fra OJ. Det var egentlig noe av det jeg husker med OJ, at det plutselig så kommer det opp en tekst som sier at nå blir det lokale avbrudd med lokal reklame i en del områder, mens sendingen fortsetter her på CNN International, stod der. Og da vet jeg, da var det jo
de lokale stasjonene som avbrøt med reklame. Men nå er det altså sånn at de motsatt og at de store stasjonene har avbrutt med lokale sendinger, akkurat så NRK har Rogalandsnyheter, kanskje. Jeg vet at det er mye av den der kreative energien som fantes på 80- og 90-tallet, det har gått tapt, det er trist. Så Kirkomatic, jeg synes han var morsom. Erling Lea lagde gode videoer, både fra Stavanger, han er jo Stavanger-gutt, han utvandret til statene, til Austin, hvor han da var med og drev Austin TV, men så har han jo, det var før de eventuelt har blitt nedlagt, jeg tror de har blitt nedlagt, flyttet til Houston, og dermed sluttet i AC-TV. Ja, Knut sier at jeg har forstått det riktig. Ja, altså jeg synes jo sånn som TV Vest, det er jo litt tragisk. Det er så Gjøren og gjengen lager det, for så vidt helt greit nok det, det er ikke noen dårlige reportasjer. Men det er 20 minutter som går i loop hele veien. Og så har du sett 20 minutter, så må du vente til neste dag før det kommer noe nytt. Det synes jeg ikke er noe særlig om, altså. Jeg vil gjerne ha en 24-7 linær TV. Det er det jeg liker. Det er det jeg vil nesten si er veldig flink til å programmere. Og ja, det er vel ikke så mange som er gamle nok til å huske TV, men vi hadde jo noen veldig gode nattsendinger. Jeg fikk klager på det mange ganger, at vi hadde så gode nattsendinger for folk. Jeg husker Bøyen en gang, kom til meg og traff han dagen etterpå. Da jeg er forbannet på deg, sier han til meg. Hva for sted, Bøye? Ja, du holdt meg vågen i natt. Hva da for? Nei, jeg skulle akkurat til å legge meg, så trykker jeg over TV-kanalen, og så hører jeg sånn... Og så er det sånn, this is the end, my only friend, the end. Og da måtte jeg jo bare sitte og si apokalypse. Hva for all verden startet du den klokka 10:01? Om natten, spurte Bøyen meg. Knut liker linær TV. Reodor Felgen mener at linær TV er avgått med døden. Ja, Knut liker linær TV så lenge det er direkte. Ja, jeg skulle sette deg i Spania, er det så mange absurde direkte show på linær TV. Spesielt på kanal 3, antenne 3, og Telecinco, kanal 5. De er, jeg skal ikke si de er mindre sindige på kanal 6 heller, for så vidt, altså. De er bare rett og slett helt... Det å sende direkte er billigt. Det er vel egentlig det som jeg sier. Altså, sender du direkte, så har du ingen redigeringskostnader. Det å redigere, det er dyrt. Det billigste du kan gjøre er å sende direkte. Nei, jeg tror ikke linær TV har gått med døden, men jeg tror nok linær TV kommer til å forandre seg litt etter hvert redd på felgen. Men det viser noe det at når det er gode programmer, så sitter når folk og ser på gamle, trøstige NRK-trollet, uansett. Den der oljeserien fra Stavanger nå, Lykkeland, den har jo virkelig nådd de store høyder i popularitet, og nå skal de jo begynne å ha sånn
guidet Lykkeland-turer i Stavanger, hørte jeg på radio. Jo, for å ønske Lykkeland lykke til med det. Håper det er litt bygninger igjen å se da, at ikke alt forsvinner i disse nye monsterbygningene de setter opp da. Det gamle mobilbygget, det er jo fredag, så det blir jo ikke rørt. Men de har vel tatt ned mobillogoen dessverre, det er jo litt dumt. Jeg tror ikke den står der. Gjør han det rådet på felgen? Er han nede der? Men det har vel den samme rødfargen ennå, håper jeg, så lenge siden jeg har kommet på å se på det. Nei, jeg må ha meg en sånn en sinteg. It's a sin. Så de sang Pet Shop Boys. Ja, det kom ikke noen respons på det. Ja, ja. Tenk at man kan se Arild direkte over hele verden. TV er i stor forandring. Ja, det er jo bra sånn som det er nå. Men jeg vet ikke hva synes du om det innslaget i kaffebloggen i dag da. Om han som spådde internets død i løpet av dette året. Jeg håper jo at han tar feil, men han er inne på veldig, veldig mange gode poenger i den dommedagsprofetien sin. Nei, jeg vet ikke. Dette her med Irland nå, ifra den 22. av, det må si jeg forstår heller ikke helt konsekvensen av. Om det var et avbrudd i sendingen der. Jeg tror det. Jeg sa i hvert fall at dette her med Irland nå, som gjelder ifra den 22. av, det har jeg heller ikke helt forstått konsekvensen av. Jeg har ikke sett noen resultater av det direkte. Men på den der avlastningskanalen min, ETV-bloggen, der var det en sånn spilungdom som skrev kommentar på en sending som var tidligere i dag, at han klarte ikke lenger å laste opp streamene sine til YouTube. Og det gjaldt alle kameratene hans heller, de fikk heller ikke det. Så jeg spurte om han trodde du hadde noen ting med artikkel 13 å gjøre. Han sa, ja, det er ikke hva det hadde med å gjøre, men det hadde i hvert fall skjedd da. For i går så hadde de streamet alle sammen, men i dag så var det ingen som fikk lov å streame. Ja, det var et lite drop-out, sier både Knut og Ove. Ja, utrolig at det virker i det hele tatt. Ja, du kan så si jo, du kan så si Knut. Men ikke sant, det er jo sånn som Dagbladet TV gjør da, når de sender fra demonstrasjonen i Paris, da er det en mann med iPhone og et 4G-modem i lommen som går rundt og bare streamer og streamer og streamer. Det er ikke mange år siden så måtte du ha med deg en svære buss for å kjøre billedregien i. I tillegg så måtte du ha med deg en svære tilhenger med en satellittantenne på. Retta den inn mot en satellitt og så sender du opp til satellitten og så måtte da TV-stasjonen mottar dette satellittsignalet, og det var litt av et styr. Det krevde timesvis i forberedelser, og det var ikke sånn at du fikk en direkte sending på luft i løpet av få minutter. Men i dag bruker NRK iPhone. Du vet, jeg har et oppsett med to stykker, så de ser sendingen på den ene, og så streamer de med den andre. Og så har de da
en sånn liten iPod i øret. Så bare setter de dette opp på et stativ som inneholder, så har begge to da. Så de ser hva som er på luftet, og så ser de seg selv, sånn at de vet hva bildet er på luftet, og så ser de seg selv, sånn at de vet hva bildet som vil komme på luftet. Og så hører de alt som skjer på luftet, og studioregien og sånt, og her. Ja, men mindre det er feil, sånn så når Steinfeldt utbrøt. Jeg hører ikke regien, denne sendingen er en skandale. Jeg hører ikke regien, denne sendingen er en skandale. Ja, det var jo litt av en sending. Det var jo da... Ja, det var jo litt av en sending. Det var jo da ifra en flykapring på Gardermoen, det. Åh. Det var teknisk feil på teknisk feil på teknisk feil på, ja, ekstra sendingen. Og så kommer da hovedsendingen, og da har de jo sine beste folk i studio. De har Grosvold i studio, og så har de han Steinfeldt ute på Gardermoen som skal rapportere. Og det er da det rett og slett klikker for Steinfeldt, altså, han får mer enn nok. Han sier på direkte sendt TV at sendingen er en skandale. Kommentaren til kringkastningssjefen dagen etterpå at han sa seg enige med Steinfeldt. Noe skjer med sendingen din, du blir spolt tilbake litt. Ja vel, ok. Ja, ja. Det var jo rart. Vet du, det opplevde jeg når jeg så på Dagbladet også i dag, sånn som plutselig, midt i avslutningsprosedyrene til hun dommeren, så var jeg helt plutselig i starten, så jeg måtte jo da forflytte meg på tidslinjen igjen og finne ut hvor vi var. Det gikk jo relativt greit, men... Jeg er tydeligvis litt bygget til dette andre systemet til YouTube. Det er ikke 100%. Det mangler litt på det. Det mest irriterende, det synes jeg var det som de gjorde med alle disse utidige meldingene som ble sendt på Kaffebloggen. Jeg synes sånn som det fungerer nå på den der avlastingskanalen på TV-bloggen. Der er det greit. Der er det ikke så mye stress. Men hvis bare ett sekund på etterskudd, ja ja, men det er ikke så farlig. Da er det jo nesten live da. Jeg har jo sett at noen få ganger så har jeg gått inn på Dagbladet. Ser det gjerne på den store TV-en. Men så har jeg lyst til å skrive en sjette kommentar, og da er det letteste å gjøre det på padden. Så går jeg inn på samme streamen på padden, og så ser jeg at det kan godt ligge 20 sekunder forskjellig på de to streamene, så det er ikke nødvendigvis at jeg går, ser akkurat det samme som... det jeg ser på denne skjermen er sannsynligvis ikke akkurat det dere ser på skjermen akkurat nå, men det kommer vel i løpet av de nærmeste 20-30 sekundene eller noe sånt. I forhold til prisen, ja. Jeg tenker at det er gratis, Knut, det er det. Men altså, jeg sa jo hva jeg mente om jeg betaler, og som sagt, jeg er ikke sånn uvillig til å betale, jeg. Men YouTube har ikke noe sånt betalingssystem. Men det gjelder dette med været, som jeg da streamer og har blitt litt sånn... Jeg skal ikke si at jeg har blitt latt. Det har de gjort for det, vel egentlig, så er det vel flere som har skrevet at de liker det enn folk som synes det er dumt. Men ikke sant, hvis det skulle blitt lagret på YouTube, så ville det vært litt dumt. Men helt frem til Ustream sluttet å eksistere, så det er ikke så lenge siden, så streamste jeg ved hele veien på Ustream med et utstyr som ikke helt... Jeg kan ikke bruke det på YouTube, for det holder ikke helt kvalitetsstandarden. Det er litt for gammelt. Det er sånn
gammel TV-standard. Men streamen den gikk helt frem til Ustream ble nedlagt den, så det er jo bare fortsettelse av det samme på et annet sted. Men det var mye flere seere den gangen jeg hadde vært på Ustream. Da lå snittet på omtrent en, ja, man kan si 5-6 seere hele veien. Men de fleste så jo bare på noen få minutter da. Så det vil jo si at seertallet var veldig høyt. I løpet av et døgn så var det flere tusen seere. Og de aller, aller fleste kommentarene på Ustream var jo bare positive kommentarer. Og av og til når det regnet så var det noen som skrev litt medlidende kommentarer. Så det som streamer været, det synes jeg at de skal få lov til å gjøre. Men å lagre det, det er en annen sak. Det har jeg ikke tenkt å gjøre. Selv om YouTube neppe ville hatt noen ting imot det. For det er ikke så mye løye som blir lagret på YouTube. Det er videoer som er flere døgn lange med folk som driver med sånn spillekonkurranse. Altså det er jo... De forskjellige spillerne kommer jo og går da, for dette det er jo... Ja, de må jo sove. Men selve videoen som er blitt lagret på YouTube, jeg tror den lengste jeg så var på over 8 døgn. Så, og YouTube vil visst ha sånne ting da, men at noen sitter og ser en 8 døgn lange spillevideo, det har jeg vanskelig for å tro. Men nå er ikke jeg noe spilletype som sagt. Jeg så som sagt litt på prikken i går når han spilte, og hadde intensjonen om å gjøre det. Ja, Ove sier han snart skal se på nyhetene. Ja, det skal jeg også gjøre, for at... vet du, du har ikke hørt på radio om det har kommet noe kjennelse i Jensen-saken, men det har vel ikke det. Da hadde jeg fått det med meg. For jeg sitter jo her og ser på Twitter. Jeg har jo Twitter-kanalen, sånn... hashtag kaffebloggen åpen hele veien og ser om det kommer noe. Og så lenge at jeg har det, så vil jeg også få meldinger om andre ting som kommer på Twitter. Hvis de er viktige nok, da jeg får ikke 100%, ikke sånn altså, men sånn viktige ting pleier du å få på Twitter. Nei, det blir nok ingenting før i morgen. Men jeg kan godt tenke meg at det ikke blir før på fredag heller. Nei, Ole sier han har ikke sett eller hørt noen nyheter i dag. Nei, jeg skal også ha med meg Dagsrevyen om et kvarter, det er noe helt sikkert. For Jensen-saken er... Skal vi begynne å spille noe? Ja, forslag, Knut. Hva skal vi spille? Skal vi begynne med sjakk? Ta dagens sjakktrekk? Nei, jeg vet ikke. Nei, jeg er forferdelig dårlig i sjakk, men jeg har et fantastisk flott sjakkbord. Det skal jeg ta og vise dere en dag. Det er utrolig flott sjakkbord. Jeg tror det er litt dumt at jeg ikke har tatt bilder av det, og så sendt den til NRK-sjakk under sjakksendingene de, for jeg tror de ville vært veldig imponert over mitt sjakkbord. Du, Ove, har vel sett det, og du, Knut, har vel også sett det. The Age of Empire, det er sånn et spil som blir nettstreamet, sånn at alt kan ses som opptak på YouTube etterpå. For hvis jeg ikke kommer på YouTube etterpå, så har ikke jeg lyst til å spille. Jeg spilte Farmville i, jeg vet ikke hvor lang tid. Egentlig alt for lange tid. Det skjems nesten. Jeg tror jeg holdt på med farm vel mest en måned. Men jeg innså jo at det var jo ganske tåpelig. Og så var det noe annet sett Jurassic Park-bilder. Der i løpet av veldig korte tid så tok jeg og spilte meg opp til nivå 100. Og det er ikke noe høyere nivå, så jeg følte meg litt bøfte der.
morsomste direktesending jeg noensinne har sett, sier Knut. Hette det Age of Empire der da? Ja, jeg har aldri sett Age of Empire, jeg vet ikke helt hva koselig i dag, sier Norsk Fergeradio. Jeg håper Knut mente meg. Jeg tror kanskje du gjorde det. Jeg har litt vanskelig for å ta opp til meg komplimenter. Jeg tar mye lettere til meg kritikk, for å si det sånn. Jeg håper på at vi kan se litt om livet i Ville Vesten i morgendagens kaffeblogg. Jeg har heller ikke planlagt noe for den. Jeg planlegger egentlig ikke så veldig mye. I dag så gikk jo dagen mye til å se på denne Jensen-saken i morgen. Så. Ja. I dag så var det bare så vidt jeg nådde deadlinen for opplasting av premieren til å kunne få premiere på den. Men det gikk nå da. Det er derfor det hadde vært så mye bedre å ha hatt en PC. For dette alt som skulle sendes av innslag, det var jo ferdig behandlet lenge før klokka to. Men rendring og sånt, det var jo ikke ferdig. Så det siste opptaket jeg gjorde av Øygaard, jeg lurer på om det var kvart over to eller noe sånt, jeg husker ikke hva det stod på den klokken. Det var i hvert fall helt sånn i siste liten til å klare å få det med. Og ja, for det tar tid. Rendring og rendring og rendring og rendring. Det å få det lastet opp til YouTube, det går fort. Hvor mange ganger vi ble arrestert av pedoen på grunn av piratsendinger. Ja, vi klarte jo heldigvis de første gangene slippe fri da. Eller de fleste gangene klarte vi slippe fri. Men skal jeg ramse de opp? Nei, Knut ble jo aldri arrestert, sånn som du sier på det NRK-oppdraget, du følte deg ganske trygg for det at du var på bånd. Men vet du, den der valgnattssendingen vi hadde fra deg, da var vi veldig, veldig nær å bli tatt, altså. Jeg skal love deg det. Husker vi rigget opp den litt kraftige senderen og satte opp antennen og sendte valgdagssendingen med det innslaget med solopartiet med Gustav Rege, og vi sendte det fra stua til Knut. Fidoen var der, han, Svein Handeland. 8.13 var det ikke det han kalte seg for på Våken, jeg tror det. Fido også, for så vidt. Radio Fido. Og så slutter vi av da. Og så etter sendingen, så det var den gangen det var sånn mysterie, hvor i all verden ble det av osten? Hvor i all verden ble det av osten? Nei, den var intern. Ja, jeg skal ikke ta den lenger. Nei, altså, når vi var ferdige med sendingen, så sa jeg at la meg ta ned antennen. Altid godt å ta ned og sende antennen. Så vi tok ned senderantennen, og så ble det natt, og så ble det neste dag, og så var det borgerlig flertall, og så sier vi hurra, nå blir det der nærradio og nær-TV i Norge, nå ryker NRK Monopolet, og ja, det skjedde jo omsider da. De første forsøkene med nærradio, de startet jo på våren 1982 startet de første nærradiosendingene i Norge.
Men det som jeg så neste dag, vet jeg hadde jo den der reklamejobben, jeg gikk og delte ut brosjyrer. Riskelen hadde parkert peilebilen i Lindeveien, og så gikk han rundt og kikte etter senderantenner. Du vet, en sånn en dipol, sånn pass til piratsending, det er ikke så veldig vanskelig. Hvis du ser en sånn, så forstår du hva frekvensene er beregnet på. Så Riskelen gikk faktisk rundt og kikket etter senderantenner han. Men vi tok jo ned antennen. Så nei, Knut ble aldri tatt, men det ble jeg. Den første som ble tatt var vel Pedersen, som ble tatt på grunn av litt sånn idioti. Han sendte ikke bare piratradio, men han hadde lyst til å teste senderen, så den slo han på allerede 6 på dagen. Og så sendte han NRK. Og så hører Riskelen NRK på en frekvens han ikke forstår, så han tror det er et eller annet sinnssykt gale i Ullandetårnet. Går i gang med feilsøking og forstår ingenting, og så plutselig, sånn rett etter midnatt, så slutter NRK å sende, og da kommer stemmen til Pedersen, og da blir Riskel forbannet. Så da tilkaller han politiet, og så tar de og beslaglegger senderen til Riskel, og jeg er litt tørr i halsen. Da kontakter Riskelen politi, og de stormer jo opp i leiligheten til Pedersen, og sånn etter cirka en time og 20 minutters sending, så blir sendingen stoppt, og de arresterer både Pedersen og mora, og samboeren til mora, jeg heter Nordmann, og så den lille puddelen Rita, og blir satt i arresten. For å prøve å kjempe for litt ytringsfrihet. Neste gang noen ble tatt, det var meg. Det var en sånn relativt flau hendelse på mange måter. Det var en av piratene som hadde en sender som ikke var helt i orden, så de lurte på om jeg kunne fikse han. Så jeg skrudde han på, og så prøvde jeg han litt. Jeg tror jeg sendte bittelitt musikk og sånn, men ikke noe særlig. Det var egentlig bare for å så få senderen til verke. Jeg hadde egentlig ganske godt system på å ikke bli tatt, men akkurat da funket ikke systemet mitt på grunn av at jeg sovnet. Jeg var rett og slett så trøtt. Så jeg sovnet. Jeg trodde det var så sent at det var ingen som fulgte med på sendinger uansett. Men så var det en av de andre piratene som sendte. Så derfor så var Riskelen, den sleipe jævelen, så Knut sier. Han var ute og peilte, og så slutta den andre piraten å sende, og jeg hadde da sovnet. Og bærebølger sto på. Jeg hadde allerede klart å finne feilen på senderen og reparert den. Så den skulle jo bare være slått av. Og plutselig så våkner jeg med hele huset fullt i politifolk. For at det var så fredelig på byhaugen at vi låser ikke ytterdøren, så de gikk jo bare rett inn og kom rett inn på soverommet mitt. Og der sto jeg netto og ble arrestert og lagt på glatt selv, og mor min fikk dritsjokk og trodde det var skjedd en forbrytelse. Etter hvert så forstod hun at det var bare jeg som hadde drevet og kjempet for ytringsfrihet, for det visste hun at hun gjorde. Hun visste jo at jeg piratsendte fra rommet mitt på byhaugen, så det var ikke noe sånn ukjent med det. Men da hadde jeg jo flaks, da ble jeg tatt. Så jo da, jeg har blitt arrestert for piratsending. Neste gang er jeg nok så mye senere. Skal se ut over våren, etter det så hadde vi ikke så mye sendinger. Vi sendte litt av og til.
Men begynte egentlig mest å konsentrere oss om politisk arbeid. Vi startet Folkeaksjonen Fri Radio, meg og Robin Kirkhus. Det gjorde vi vel egentlig i slutten av 80-tallet også. Jeg tror det var i november i 1980 vi startet Folkeaksjonen Fri Radio. Vi hadde i hvert fall noen piratsendinger under det navnet i desember i 1980. Og litt sånn her og der, utover i, på våren i 81. Sa jeg feil nå? Altså, vi startet det i 80, og så var det da piratsendinger sånn litt her og der utover i 81. Men de var så spretta at riskene hadde ikke sjans til å ta oss. Vi lagde heller en kassettradio på et møte vi hadde i bibliotekets foredragssal, for vi drev jo med sånn litt seriøs virksomhet. Vi drev med siste nytt er at de venter fortsatt på kjeldelsen fra juryen, sier Ove. Vi drev altså med politisk virksomhet. Vi hadde arrangert et møte i bibliotekets foredragssal om opphevelsen av NRK-monopolet. Og det var det jo dessverre det politikere som ikke kom på, som hadde lyst til å lage en kassettradio. Og det lagde vi. Den sendte vi inn til Tono, og betalte Tono-avgift foran, og kopierte opp det antallet vi hadde betalt Tono-avgift for, og delte den ut til, sendte den til disse politikerne som ikke hadde vært på møte, og til presse og sånt. Det var ikke noe lokalradio den gangen å sende den til, men vi sendte den i hvert fall til NRK-lokalen. Om de brukte den, det tviler jeg nå på, da, men de fikk den i hvert fall en kopi. Og den pirat sendte vi også litt, da. Men hovedtyngden av piratsendinger, det startet vel i august i 81. Da gikk vi i gang og sendte fast ifra Skjølvik hver eneste lørdagskveld og søndags formiddag. Veldig lange og populære programmer. Utenom så var det jo veldig mye musikksendinger da, som ble foretatt i Stavanger. Men dette som vi snakket om fra Skjølvik, det var jo de programmene som førte til at NRK-monopolet faktisk ble opphevet. Altså, vi lagde så gode programmer at det ble lagt merke til av ikke bare NRK, men også av politikere, av blant annet Fridtjof Gundersen, som var innvalgt på Stortinget på Fremskrittspartiets liste, men som uavhengig kandidat, så det hette. Sannheten er at han ble litt forbannet på Fremskrittspartiet, så han meldte seg ut etter han hadde blitt valgt inn. Men han var valgt på Fremskrittspartiets liste. Og så ikke minst Lars Roar Langslett, den beste politikeren Norge noensinne har hatt. Da. De fikk med seg disse piratsendingene fra Stavanger. Vi var jo aktive og sendte teiper til de også, altså, sånn at de skulle bli informerte. Vi drev og informerte så godt vi kunne. Og det resulterte i at NRK-monopolet til slutt ble opphørt. Nå er klokka 19, nå starter Dagsrevyen. Nå vil jeg se den. Så da vil jeg bare ønske velkommen tilbake til en ny kaffeblogg i morgen. Skal vi se, der kom en kommentar fra Bedoen gjorde jo bare jobben sin når de arresterte oss. Jeg er enige med dere i det greia, da. Ikke så forbannet på de som jeg er på Televerket. Jo, jeg er jo enig i de, men altså, det var kanskje måten de gjorde på. Altså, komme der i full uniform inn på altså, hadde de, nå kom de sivile i det minste. Og så det der med å bruke redningshelikopter og sånt, altså. Jeg synes det var så overdrevet. Det var akkurat som det skulle være en stor forbrytelse. Det har jo aldri vært noen stor forbrytelse å sende piratradio. Vidar Lenanesen, han startet sin karriere med piratradio. Han. Det var sånn han fikk jobb i NRK. De sa, ja, nei, slutt å sende piratradio, begynner å jobbe hos han, oss i stedet for. Så, ja,
Ser den, sier Reier da på felgen. Ja. Men nå vil jeg se Dagsrevyen. Jeg har aldri laget et godt program, men litt morsomt. Hvem er Beddo? Beddoen, felgen. Mener du, Knut? Du har laget et godt program. Jo, du har jo det da. Komashow, det er jo et veldig bra komashow. De ligger jo på YouTube, de. Søk et Radio Koma i radioarkivet, så kan det være Knut. Beddo er gammelt kallet han på politiet. Ja, selvfølgelig er det det, når man ikke vet det. Beddo. Det var jo det vi kalte de for. Kan nå var ikke jeg helt med på den chatten der. Men jeg har altså lyst til å så... Det er ikke så farlig med Dagsrevyen, du vet. Det er sånn i dag at direkte sendinger er jo ting du kan spole tilbake i. Sånn, dra tidslinjen. Nå ligger vel NRK der da, så hvis jeg drar den tilbake sånn cirka såpass mye, så får jeg vel med meg Dagsrevyen. Direkte sendinger er jo like gode for dem de ikke er direkte. Nei, jeg mener direkte sendinger skal være direkte. Jeg synes jo også det da. Men så skal jeg ut og kjøre en tur etterpå snart, så. Stammer fra sigøynerne. Alt det du vet, tror du, på følgen. Ja. Vet du, du reier da på felgen, du sa at du hadde skrudd av alle pushvarslene på telefonen for at det kom så mye utidige. Jeg tror jeg har klart å stoppe det nå. Så jeg tror du kan slå dem på igjen. Jeg tror ikke det kommer mer. Men jeg skal ikke 100% love det, men jeg tror ikke det kommer flere utidige pushvarsler. De følte seg truet. Jeg visste ikke om det kallenavnet. Visste du ikke om det kallenavnet? Nei, nei. Vi hadde til og med en unge i gade, men kalte for Beddoen. Ja, for det at han liksom skulle passe på alle. Det var sånn... først og fremst så var han vel omsorgsfull, men han var litt sånn... var litt yngre enn han oppfattet han som å være litt sånn slitsomme. Sånn Beddoen kalte man for. Nei, nå begynner jeg å bli sånn QR-utprater som så når vi var radiopirater holdt det på å si. Radioamatører, det var jo da vi sa QRU. Det betyr at du ikke har noe mer å si. Så da går det QRT, som betyr å slå av senderen. Akkurat å slå av senderen, det er jo ikke akkurat det vi gjør her på YouTube. Da vi trykker på noen knapper her. Vi begynner med å trykke på en plass hvor det står X. Sånn. Så nå kommer det opp en tekst som spør om at jeg er sikker på at jeg vil stoppe strømningen. Og det vil jeg. Men før det så vil jeg si at det var veldig kjekt at det var så mange som så på, så mange som deltok i chatten. Jeg håper at det samme kan bli tilfelle på den neste direkte sendingen som jeg har planlagt til fredag klokka 18. Det forholder med to direkte sendinger i uker. Og... ja, THX skrev Knut nå, men jeg må bare avslutte, for jeg må gå og se Dagsrevyen. I morgen blir det jo kaffeblogg som vanlig klokka 17. Hvor lang eller kort, eller hvor bra eller dårlig den blir, det har jeg ingen formening om. Det kan jo være at det bare blir en kikk på vær, men det kan være at det blir noe som er verdt å se også. Jeg har rett og slett, jeg aner ikke på forhånd hva som skjer i kaffebloggen. Det er, holdt på å si, like spennende for meg fra dag til dag. Jeg håper å få til noe folk liker å se på i det minste. Og noen ganger mislykkes jeg fullstendig. Men i dag så synes jeg at det har vært hyggelig.
Ingen kommentarer på Twitter, men en hel bråte på direkteschatten. Så, da vil jeg altså bare ønske velkommen tilbake til Kaffeblogg i morgen klokka 17. Direktesending fredag klokka 18. Ha en riktig fortsatt god onsdag. Og nå går jeg og ser Dagsrevyen, og nå tar jeg sjansen på å trykke på den knappen der.